kveld, dette hovedsaker i Dagsrevyen. Svekket Jeltsin avla eden som president for 4 år, mens kampene fortsatte i Tsjetsjenia. Først til Russland. President Boris Jeltsin virket stiv og forsiktig da han i dag ble innsatt som president for en periode på 4 år. Seremonien ble kortere enn planlagt, og opptrappingen av krigen i Tsjetsjenia kastet mørke skygger over arrangementet. Klokkene i Kreml slo 12. Musikken spilte opp, og dermed var det klart for innsettelsesseremoni for det selvstendige Russlands første folkevalgte president. Arrangementet ute i Kremlborgen var i siste liten flyttet inn i det veldige kongresspalasset, formelt for å spare penger og for å sikre seg mot dårlig vær. Og størst spenning var det knyttet til hovedpersonen selv, Boris Nikolajevitsj Jeltsin, valgt av folket til å lede dem de neste 4 årene. Уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации. En noe stiv og bundet Jeltsin lovet også å kjempe for enhet og sikkerhet for sitt folk. Og utenfor kongresspalasset ble det skutt med kanoner til ære for ham. Men det er ikke æresalutter, det som er blitt avfyrt i Tsjetsjenia de siste dagene. Krigen i Kaukasus Многим из них нелегко живется сегодня, и уже не только от своего лица, но и от лица традиционных конфессий России. Я поздравляю вас, мир да будет с народами Отечества нашего, да благословит вас Господь Бог. I Kremlborgen i Moskva har tsara latt seg velsigne. Kommunistledere har slåss om makten. Og i dag lot altså Boris Jeltsin seg utrope som det selvstendige Russlands første demokratisk valgte president. Mye er ved det gamle i Russland, og de demokratiske tradisjonene er skjøre. Derfor var dagens innsettelse kanskje først og fremst et forsiktig lite steg mot et mindre autoritært samfunn. Det var ingen voldsom interesse og entusiasme å spore for dagens presidentinnsettelse i Moskva. Men for noen var dette en viktig begivenhet. Конечно, важное. Ну как же, мы же его выбирали. Для нас это очень важно. Потому что важно. Ну как, почему? Новая Россия строится. Демократия новая. Вот. И мы Ельцину верим, что мы победим, что мы выстроим и будем жить прекрасно. Mens innsettelsesseremonien gikk sin noe stive, men høytidelige gang i Moskva, raste kampene mellom opprørerne og de russiske styrkene i Tsjetsjenia videre.